tredje klasse begynte jeg å holde kikket. Forresten greier du å spille krikket. I fjerde begynte vi med brøk. Vær så snill, si at det spøk. Femte klasse det vanskelige lekser, men kan jeg få noen skikter? I sjette klasse var det leirskole. Jeg sa endelig miniferie fra skole. Vennene mine sier at leirskole var helt spa, men jeg spilte jo FIFA. I syvende hadde vi fotballlag, men i sløyden måtte vi bruke sag. Vi har lært mange ting, nye regler og lover. Nå syvende over. Ønsker meg lykke og gi meg klem. Ammerud skole mitt andre hjem.